Trafikken i Oslo øker stadig. Hver dag reiser tusenvis av mennesker til og fra sentrum og tvers gjennom byen. Bilkøene vokser, gater, trikker og busser blir overfylte. Skal disse problemene løses, må kommunikasjonene forbedres. Et av de viktigste ledd i arbeidet med dette er å videreføre tunnelbanen gjennom sentrum. I første omgang fra Jernbanetorget til Slottsparken. Samtidig vil NSB bygge en underjordisk forbindelse fra vest til øst til den nye store sentralbanestasjonen som skal komme. De nye trafikkårene nede i jorden vil bli en kjærkommen avlastning for de tettpakkede gatene. Men først må osloborgerne innstille seg på stor anleggsvirksomhet i sentrum. Tunnelanleggene vil kollidere med et nett av kabler for elektrisk strøm og telefon, og for ledninger for gass, vann og kloakk. Mange av ledningene er meget gamle. Tvers gjennom byen renner den en gang så idylliske Bislettbekken. For over 100 år siden ble den nederste del av bekkeløpet kanalisert og overdekket. Dette arbeidet er senere blitt fortsatt, slik at hele løpet nå er lukket, og skaper problemer for tunnelbyggerne. Bislettbekken må gis et helt nytt løp langs Karl Johans gate. Samtidig benytter man anledningen til å gi denne delen av byen et nytt og tidsmessig ledningssystem. Derfor blir anleggsarbeidene så omfattende. Grunnforholdene er meget vanskelige. Grunnen består av leire, og mange av bygningene er ikke fundamentert til fjell. Her kan man ikke grave uten videre. Det må tas forholdsregler for å sikre mot bevegelser i leiremassene. Derfor blir det slått ned tette spuntvegger før utgravingen. Spuntveggene blir enten avstivet innbyrdes eller festet med bjelker og stag, og etter et omfattende arbeide er de kjente bygningene langs Karl Johans gate sikret. Nå kan gravingen foregå uten fare for bevegelser i leirgrunnen. Borte under Rosenkransgaten stikker fjellet fram, men dessverre ikke slik stein som anleggsarbeidere er mest glad i. Dette fjellet består av sterkt forvitret alunskifer som er uberegnelig å arbeide i, og som har en skadelig virkning på betong. Derfor må fjellet forsegles med asfalt. For første gang på mange år slipper Bislettbekken fram i lyset for en kort stund. Men hverken lukten eller farven har noe idyllisk ved seg lenger, så det er nok best å lede den under jorden igjen så fort som mulig. Det skal støpes en solid lukket kanal, en såkalt kulvert, langs Karl Johan. Samtidig blir det gamle ledningssystemet lagt om. Tversnittet må være så stort at kulverten kan ta unna alt vannet når det er flom.
Konstruksjonen må være så solid at den kan bære alle former for fremtidig trafikk. Foran Stortinget blir det laget en større utgravning. Her skal bygges en pumpestasjon, et komplisert knutepunkt for kloakken og et overløp for Bislettbekkens flomvann. I tørrvær føres Bislettbekken videre i rør til et renseanlegg ved festningen. Men når regnvær får bekken til å svulme opp, vil flomvannet renne over en terskel ved overløpet og ned i en tunnel som skal munne ut i sjøen ved Akershuskaja. Nå er en ferdig med det meste av de forberedende arbeidene, og Bislettbekken venter på å bli ført inn i sitt nye spor. Det står bare igjen å dekke over kulverten, men først må det isoleres godt med asfalt, ellers vil veisalt kunne trenge ned og skade betongen. Så pakkes med sand og kult. Nå kan øverste del av spuntveggen fjernes, og gaten er klar for asfaltering. Under krysset ved Rosenkransgaten har man begynt å arbeide på et lite stykke av den egentlige T-banetunnelen. Men ellers er anleggsvirksomheten tilsynelatende stillnet litt av for en stund, og livet går omtrent som før i Karl Johan-strøket. Utover 1972 og i noen år fremover må folk være innstilt på en betydelig aktivitet. Deler av Studenterlunden og Eidsvolls plass må avsperres, for nå skal arbeidet med selve hovedtunnelen settes i gang for alvor. Grunnforholdene gjør arbeidet svært komplisert. På hele strekningen fra Nationaltheatret til Stortinget ligger tunnelene i leire og blir fundamentert på fjell med peler. Det må brukes en spesiell grave- og støpeteknikk. For å motvirke setninger i leiren, blir det langs begge sider gravd en grøft som hele tiden holdes fylt med en spesiell oppløsning, slurry. Så armeres og støpes direkte i denne grøften. De to veggene blir forbundet med tak. Så kan man grave ut under taket. Et nytt dekke blir støpt, og det graves ut under dette. Så støpes bunnen, og en seksjon er ferdig både av T-banens og NSBs tunnel. Denne teknikken blir gjentatt i seksjoner tvers gjennom hele leireområdet, inntil man kommer inn i fjellet og kan bruke mer konvensjonelle metoder. Januar 1972 utløste ordfører Brynjulf Bull den første salve på fjellarbeidene for sentrumstasjon og kjøretunnelen Jernbanetorget Studenterlunden. Om noen år vil oslofolk finne en rekke trapper, rulletrapper og heiser som fører ned jorden, og under deler av bykjernen vil grunnen være gjennomhullet av ganger som i det indre av en maurtue. Anleggsvirksomheten vil føre med seg ulemper i denne tiden, men dette vil i rikt monn bli oppveid av fordelene ved at Oslo får et moderne kollektivt transportsystem.